så er det syv vandrett. Den består av tre forskjellige ord, og den fortsetter da i loddrett. Og vi skal hilse på Olsenbanden. Det er Knut Bovims spesielle gjeng, som består av Arve Oppsal, Karsten Byring og Sverre Holm. Dette er ikke på ferietur, så vidt du vet det. Ja, må vi kunne unne seg litt øl, vel? Ikke tale om! Jeg vil hjem til Valborg. Pappskaller og hengeromper. Det er for noe gærent jeg har gjort, altså, må omgås sånn som dere. Har du gjort noe annet gærent, da? Halsenavla! Her har jeg timet og tilrettelagt det største vi noen gang har vært borti. Og hva er det som skjer? Dere oppfører dere som reivunger, sutrer og klager. Tenker ikke på alle de millionene som venter vårt. Jeg synes du sa milliarder, Egon. Akkurat en halv milliard i rent gull. Og de kom ifra, sa du? Fra krigsskipet Edinburgh, som ble senka i Barentshavet under krigen. Og gullet, det var betaling fra russere for alt våpenet de kjøpte. Og nå har de endelig bestemt seg for å ta opp hele gullasta. Og så kom tyskere i forkjøpet, da, hva? Akkurat. Det var den samme gjengen som senka skipet. Sikkert som er ferdig med krigen ennå. Jeg synes jeg begynner å bli dårlig, Egon. Jeg orker ikke mer. Ta deg sammen, for pokker! Jeg liker bare ikke vann. Nei, jeg kunne også godt tenke meg noe annet akkurat nå, altså. Stille! Vi nærmer oss. Slå av motoren, mener jeg. Slå av, sa jeg! Gjernvei, sorry! Der er den. Jeg er redd, jeg er i gang. Ja, er du sikker på det, den båten her, da? Ja, da, dette stemmer med sted og tegningen jeg har av båten. Og hvis vi bare følger planen nøyaktig, så kan ingenting gå galt. Se der, Egon. Der sitter to mann. Ja, det er denne planen. Og skipet som skal hente gullbarene kommer ikke før klokka tre i natt. Og da er vi over alle hauger. Over alle bølger, mener du vel? Hildmaks, Egon. Du er genial. Aksjonen er i gang. Haben Sie Feuer, bitte? Ja, ja. Dankeschön. Bitte sehr. Ja. Wie wusste er, dass wir Deutsch waren? Ach, ich hatte ein Fernschiff in Hamburg. Farten gjør bare fem minutter på oss. Mein Gott! Der vorfährliche norwegische Olsenbanden. Og så skal vi ta en titt på Olsenbandens videre meretter. De gjorde en ganske fin fangst forrige gang. Denne gangen skal vi treffe politifullmektig Hermansen, og også han ser ut til å få fast fisk. Vi titter på 18 vannrett. Nå tok vi lotta for dem, Egon. Ja! Hvor mye bardus har vi kommet til å få for de gullbarene, Egon? Flere millioner, og kontaktmannen vår kan være her hvert øyeblikk. Har du med cash? Naturligvis. Nå gleder jeg meg til å komme hjem til Valborg og fortelle om dette her. Nå kan vi ta den sydenturen som jeg har ventet på i 10 år. Ja. Billettene har jeg allerede bestilt. Hvor tar du det fra, Egon?
Det så du jo nettopp! Skål, Egon! En genial plan! Ja, skål, Egon, skål! Ja. Skål! Når en genial plan blir fulgt til punkt og prikke, kan ingenting gå gærent. Denne gang var alt nøye gjennomtenkt. Ja, hva skulle du kunne se nå? God dag, mine herrer. Så, der herre sitter. Hermansen! Ganske riktig, ja. Lovens lange arm har atter en gang fått fast fisk på kroken. I kongens navn, dere er arrestert. For hva da? For i vinningshensikt å ha tilegnet seg annenmanns eiendom. Jeg skjønner ingenting. Men du sa det var nøye tilrettelagt, du, Egon. Det vil du nok aldri få oppleve. Så, kom dere i land øyeblikkelig. Elendige tjuvpakk. Tenke seg til. Og frata en stakkars pensjonist hele grunnlaget for hans livseksistens med et så sjofullt tyveri. Nei, dere overrasker meg. Jeg forstår ikke. Nei, ikke jeg heller. Det neste blir vel at dere begynner med veskenapping fra gamle damer. Det er ubegriplig. Hvordan fikk dere greie på dette kuppa? Kupp? Kaller de den slags smånaskeri for kupp? Dere burde skamme dere, burde dere. Den frastjålne anmeldte naturligvis tyveri øyeblikkelig. Ja, Haldorsen, nå kan de overta snekken deres igjen. Er det snekka du har snakket om hele tiden? Ja, hva ellers? For Haldorsen er nemlig denne snekken gull verd. Ja, for flere millioner til og med. Gud, bevar meg vel, er dere blitt fullstendig sprøe nå da? Så, kom dere av gårde. Botsen venter. Ja, til lykke med fangsten, Haldorsen. Olsenbanden nok en gang, og politifullmektig Sverre Vilberg med fangst denne gangen.